Hallo, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til en ny vlogg-ting. I dag tenkte jeg bare skulle snakke om hva som kommer til å skje denne uka her, og hva som jeg gjorde forrige uke. Forrige uke, så skjedde ikke så mye, egentlig. Det var noen få ting som skjedde, det var ikke så mye. Jeg la ut en video i går, søndag, da var det en Svalg Games-episode, som jeg kom på tredjeplass med. Det kom en video der jeg sa at jeg streamet i 12 timer. Det ble aldri en 12-timers stream, det ble faktisk bare en 8-timers stream. Men da var det ikke så mange som så på, så vi avsluttet den streamen. Neste er 5-6 dager siden. Jeg mener det var tirsdag, så la jeg ut en video med One in the Chamber. Der jeg ikke gjorde det så veldig bra. Der kunne jeg gjort det mye bedre. Og ja. Og denne uka her, så er det jo vinterferie. Og da tenkte jeg, da må jeg prøve å legge ut et par videoer. Jeg hadde planer å prøve å legge ut video hver dag i vinterferien. Har jeg planer om. For jeg skal ikke så mye i vinterferien, og da har jeg tid til å faktisk gjøre det. Så det jeg tenkte var, i dag, mandag, kommer det denne vloggen hvor jeg sier hva som kommer til å skje, og hva som har skjedd. I morgen, tirsdag, kommer det en minigame-episode fra Mineplex. Onsdag kommer det en en episode fra Dr. General sin server. Det tenkte jeg også at det skulle komme på fredag. Og på torsdag kommer det en minigame fra Hypixel. Og det ble litt overrasket av hva jeg spiller liksom. Fredag kommer det Dr. General sin server igjen. Det er to episoder med Dr. General sin server den uka her. Og på lørdag så kommer det en ny episode med Survivor Games. Og på søndag så er jeg ikke helt sikker ennå, men det kommer til å komme noe gøy. Dere kommer til å like det. Kanskje jeg legger ut en vlogg der jeg bare har det noe gøy, eller bare går litt rundt, liksom, jeg vet ikke helt. Og så får vi se hvordan det går, og jeg har egentlig ikke så mye å si. Dere må, hvordan likte dere gullsnutten i går? Når jeg fikk det her, så har det ikke gått enda, så jeg kan ikke si noe om det egentlig. Men det kommer sikkert på tirsdagsepisoden, da kommer jeg kanskje til å snakke litt om det. Og så håper jeg dere likte denne videoen. Legg en like. Gjerne to likes. Nei, ikke trykk to ganger, for da blir det jo ikke noe like. Så legg igjen en like. Og gjerne kommenter hva du syns om denne planen, og hva du syns om videoen, og hva du vil egentlig. Så ja, legg igjen en like, kommenter, og gjerne abonner hvis du vil. Legg igjen en som favorite, del dine venner, og så ses vi snart i en ny video. Ha det!